En tyntkledd Petter Northug fikk det fryktelig vondt I den stupbratte fjellsida I Valdifjemmet. Med sine 85 kilo bursdagsbarnet nesten 20 kilo tyngre enn dagens vinner. Jeg litt for tjukt å være med de lette klatrerne I henger, og det får jeg betalt for. Så jeg må ha et, mest sannsynlig ha en kjempedag og et lite forsprang. Om 46 dager vil Northug være tilbake I det samme dalføre I Nord-Italia. Da skal han kjempe om VM-gull, og 26-åringen revansjelysten etter nok en nedtur I Tour de Ski. Da skal det deles ut VM-gull, og det blir jo da blir det nye fighter, og heldigvis det ikke mållinja oppe her da. Over minuttet tidligere hadde Alexander Lekov kommet I mål som vinner av årets Tour de Ski. Nordmannen hang ikke med geipen over fjerdeplassen, men velger å se fremover mot VM. Da skal han reise seg. Nei, jeg ønsker å få et innledet gull, og som lag så må vi jo prøve å forsvare VM-gullet fra Oslo, og jeg ønsker fra forrige VM så gikk jeg første etappe på teamsfritt I år, ønsker jeg å avgjøre igjen, så det, jeg klar for mange harde tak og fighter her. I Oslo ble Northug VM-kongen, og gikk 5 av 6 distanser. I årets VM vil han kanskje gå alt. Det blir vurdering vi må ta, altså jeg må kjenne meg, altså hvis jeg kjenner meg god nok til å vinne gull der, så vurderer jeg å gå sprinten, men hvis jeg ikke kjenner meg god nok til det, så må vi bruke kreftene mer fornuftig og kjempe om det øvelsene har sjans. Petter Northug har neppe sagt sitt I Valdifjemmet. Når han kommer tilbake, blir det nok minst like mye kaos rundt ham.